Nå er det enda lettere for deg å komme i gang med prosjektet i DDSCAD 17. Designet på den nye startsiden har nå en stor prosjektoversikt, og prosjektet kan bli vist enten i liste eller som miniatyrbilder. Dette gir deg en god oversikt som gjør at du finner prosjekter enda raskere. Linken under prosjektnavnet tar deg til prosjektkatalogen. Den intelligente søkefunksjonen har blitt revidert og er betraktelig forbedret. Undermapper blir også inkludert i søket, samt du får mer presise og raskere søkeresultat. I DDSCAD 17 kan du lage maler selv og bruke disse til prosjekter dine. På denne måten kan du lage en fast basis for all prosjekteringen din, for eksempel med titelfelt, lag, utskriftsformat, samt dine egne penner og forhåndsinnstillinger for den nye merkefunksjonen. Ønsker du å se flere videoer som dette, abonner på kanalen vår og klikk på klokka for å få varslet om nye videoer.